Jeg gjør det. Hvis ikke dette selger på Facebook, så vet ikke jeg, men... Har du mange ting lenger på Facebook? Ja. Dere har vel noen tusen, dere jentene? Jeg har bare 500 og noe, jeg. Ja, jeg har 1700 venner på Facebook. Såpass. Men det er rart at de jentene får mye flere. Jeg skjønner ikke det, egentlig. Nei, men har du tenkt på det, er det mest mannfolk eller er det mest kvinnfolk du har på din side? Det er begge deler, men det er mye artister da, så vi følger litt med på hverandre. Ja, for jeg har 568, tror jeg nå. Og det er både jenter og gutter, men jeg har ikke liksom sett hvem som er mest, men det virker som at jentene får ganske mange, altså. Ja, jeg skjønner at lillebroren min ganske mye, han er DJ, han er ganske mange. Ja, det kan jeg tenke meg. Det er vel noen som får greie på det etter lørdagskvelden er ferdig, så. Ja.